Har de stillestående arbeidet? Eller er de husmor som denne unge damen her, slik at de står mye? Har de ømme føtter, svake ankler eller er de plattfot? Dr. Bulls sko er det riktige for dem. De gir foten den riktige støtte, forebygger, helbreder og lindrer smerter. Modeller i mange farver, lær eller gummisåler. Gode sko gjør gode ben. Gå dem glad i Dr. Bulls sko.